Nei, det er ikke. Nei, det er lønnetre. Var det ikke fint? Hei, altså, vi har vært og shoppet litt nå, så skal vi ta en liten review etterpå og anmelde de produktene vi skal teste, og så skal det komme altså, med vår dom. 1, 2, 3, 4. Da har vi ankommet kribben. Tsukasa Eliassi. Vi tar en ny inntrykket. Da har vi just kommet her til Elias, hvor han bor. Og han har jo innredet lokalet her. Studioveggen min? Ja. Så det er forskjellige opplevelser og minner opp gjennom 5-6 år. De siste 7 årene er det fra. Nå har vi vært på den lokale kiwien her, og fått tak i en ny Fanta. Den lokale kiwien i Råde. Råde, for de som har sett NRK-serien. Nei, det er ikke Rådebank. Det er ikke det, nei. Nei. Bare vise logoen her. Det har de gjort. Og dette er... Det står altså, what the Fanta. Sånn at vi vet jo ikke what the Fanta dette er for noe. Vi vet ikke smaken. Så dette ble jo spennende, som denne ble godkjent. Jeg smakte den før, men jeg husker ikke. Jo. Ja. Litt søt potet her, ja. Det er en blanding mellom... Søt potet! Nei. Det er kyssebær. En blanding mellom bringebær og rips. Ja, den har denne sure smaken. En liksom bringebær... Nei, jordbær. Jordbær-smaken. Med litt rips. Ja. Ettersmak. Det er jo lett å bli kvalm hvis man drikker for mye av den. Ja. Men prøv å chug. Da kommer jeg til å spy. Ikke mye. Ganske rar farge på den, egentlig. Det her er jo for de feminine, egentlig, er det ikke? Det er damebrus, det. Er du klar? Nå sa vi chug. 1, 2. Ikke søl på sofaen min, da. Du kan søl. Hvis man må sprute ut, da. Da løper du bort til vasken, så da skal jeg sette sånn, så løper du til vasken, ok? Ok. Er du klar? 1, 2. Oi. Neimen! Neimen, har vi fått en gjest i studio da? Løft han. Nei, jeg kan ikke løfte. Det går ikke bedre av det. Vil han sprelle da? Nei, det bokker oppi der. Kan det gjøre når du sier nei, ja? Ja. Hei, kom. Ja, hei! Ja, jeg prater. Jeg prater som seg. Hei! Ja, prater du? Yes. Så kom. Klar, ferdig. Vi var samtidig. Nå ble jeg litt dårlig i magen. Dette er jo sånn selvskading. Ja. Det må vi kutte vekk, tror jeg. Vi har en Fanta til å smake på, vi. Åh, hvilken er det? Åh, det er en god Fanta. Mango Fanta. Skal jeg chugge det nå? Nei, ikke gjør det, så blir det sånn gass her inne. Jeg blir sånn dårlig av brusen. Da har jeg tatt av denne genseren her for denne gang. Og det er egentlig vemodig og egentlig litt trist. Og nå er det veldig lenge til neste gang. Det er til neste år. Og da er det kanskje en ny genser? Nei, jeg skal nok bruke samme genser, men jeg skal bare bytte ut tallet på. Det er en som løper forbi vinduet igjen. De kikker ikke inn. Hæ? De kikker ikke inn. Nei.
begynne å kikke inn, sånn. Nei, det er... Da hadde jeg blitt skreket av redsel. Ja, nei, men synes du ikke vi skal prøve denne mangoen? Jo. Ifra... nabokommunen. Men dette drikker vi sent. Vi har jo litt andre ting å prøve, har vi ikke det? Jo. Så kan vi bare gjøre det litt sånn sent. Ok. Den må vi ha med den i bildet, eller? Ja, må vi se. Kommer det refleksjon på noe nå? Skål da! Så tar vi en... Vi kan ikke chugge den. Skal vi prøve? Nei, vi tar bare en slurk og så smaker. Jeg prøver å chugge så lenge, så mye vi kan. Det er derfor jeg får ikke den smaken da. Det blir litt sånn for kvalmende. Det er på rappen, vet du. Begynner å få kulsyr opp i øynene. I nesen, mener du? Ja, det var det. At tårene blir seie, faktisk. Karamelltårer. nå ble jeg kvalm. Det var ikke lurt. Det ligger litt og putrer ned i magesekken der, vet du, og ligger og ruller rundt på McDonald's-maten. Jeg har allerede fått tårer i øynene, men det må jeg ikke si nå, da. Jeg tror jeg kommer til å bli dårlig i morgen. Ikke sant? Ja. Skulle vi bare tatt en slurk? Ja. Så du mener at jeg skal prøve snusen din? Ja. Nei. Den siste her, den må vi ha på teknisk sett i går. Og det var den siste for sesongen. Så jeg har vært på de andre. Og så forrige helg, så var jeg i Danmark og så på Fokus. Og så var jeg på fire bit for bit opptak forrige uke også. Og de har rett og slett gått så fort. Men det er så rart, for dette opptakene denne uka, det føles som at forrige uke var en måned siden. Hørtes da ut som en ny sesong, etter en lang stund. Mm-hmm. Noe som ga en litt sånn spesiell følelse. For jeg hadde jo allerede vært der uka før. Og det å komme tilbake igjen, det føltes som en ny sesong. Men utrolig deilig. Utrolig fantastisk å komme tilbake igjen. Og det blir 8 fantastiske episoder som du der hjemme absolutt bør få med deg. Ikke vær så nøye over hvem som er artister, hvem som er deltakere, eller hvem som er med. At du, for de fleste liksom, tenker liksom, åh, den artisten der er med på bit for bit, da må vi se på. Og så liksom tenker du, nei, jeg gidder ikke å se mer bit for bit, for det er ingen andre artister som jeg vet om. Ikke tenk sånn. For det synes jeg er egentlig utrolig dårlig gjort mot konseptet. Bit for bit-konseptet er verdens beste konsept noensinne. Og jeg mener at alle der ute bør se på alle episodene hver eneste fredag i løpet av høsten. Og hvis du lurer på hva sendes når, Bit for bit fanklubb på Facebook. Der kommer det informasjon om alt som sendes på TV og når. Og jeg anbefaler dere, se hele sesongen. Dette blir rett og slett en knallbra sesong. Ja, og hvis dere begynner fra begynnelsen, så får dere med dere liksom alt. Ja. Og det er liksom... Og hvis du ikke rekker å se det på TV, eller for den saks skyld ikke har TV-kanaler, så som jeg egentlig har i min leilighet, jeg har ikke TV-kanaler, så ligger det på NRK Nett-TV i sånn cirka 2 eller 3 måneder. Og etter det så blir de fjernet fra NRKs nettside på grunn av kopiretten som programmet har. Men, ja, hvor lang tid tar det før de fjerner det? Sånn 2 eller 3 måneder. Sier du det altså? Ja. Så da er det ikke tilgjengelig i nett? Da er det ikke tilgjengelig lenger. Ok. Men, da kan du gå inn på en YouTube-kanal, Bit for Bit Fanklubb, på Facebook. Der får du informasjon om prøver som kommer fremover. Men hvis du går inn på Bit for Bit Fanklubb på YouTube, så legger jeg ut hele episoder av Bit for Bit der. Og der,
Der blir de liggende også etter at de blir fjernet fra NRK TV, så fortsetter de å ligge på YouTube-kanalen min for alltid. Lifehack. Lik og subscribe. Abonner på Bit for Bit Fanklubb, og lik og følg Bit for Bit Fanklubb på Facebook, og abonner Bit for Bit Fanklubb på YouTube. Jeg legger en link nede her som dere kan trykke på. Link nede i beskrivelsen. Denne karen her har en egen video som han filmet da vi to var i Bit for Bit Studio i går. Det finner han, det kan du finne i en annen video på hans kanal. En litt sånn mer vlogg over hele dagen. At han var på vei dit, og at han møtte meg. At vi var på innspilling. Og dro til Fredrikstad og innom McDonald's etterpå. Det er en egen YouTube-video. Som ligger på hans kanal. Samme kanal som den videoen du ser på nå. Men i tillegg til det, så kan du se noen småklipp av noen høydepunkter fra Bit for Bit Studio som kommer her akkurat nå. Her, der begynner det å ramle inn noen folk, ja. Sånn sett så er det jo en... Dere skjønner ikke hvor stor prestasjon det er at jeg klarer å presentere alle disse navnene riktig. Ukesvis jobber jeg. Her. Der, ja. Det ser ut som vi har alle inne. Da skal vi rett og slett ta imot, vi skal ta imot pianistene først. Jeg har en scen. Har vi han andre der da? Ja, vi begynner med Trond Nageldal da! Tilbake igjen her, da har dere sett klipp fra Bit for Bit Studio. Ja, så det var Bit for Bit klippet det. Da er vi tilbake her. Ja, da er vi tilbake igjen her igjen. En gang til. Ja, det var de Bit for Bit klippene fra studio i går. Det var kjempeartig. Kjempegøy. Jeg vil bare minne på dere seere. Følg og lik Bit for Bit fanklubb på Facebook. Og trykk på abonner på YouTube-kanalen Bit for Bit fanklubb på YouTube. Link nede i beskrivelsen under. Så vil jeg også si en ting til. Gjerne abonner på min egen YouTube-kanal, Elias Video Production. Det er også link nede i beskrivelsen under. Og da går vi videre. Da har vi... blitt introdusert til noen nye godbiter her. Så vil vi jo selvfølgelig minne på alle om at det er kun på lørdager, og i dag er det teknisk sett en lørdag. Natt fra fredag til lørdag. Sånt nå uka rundt. Når jeg var i Bit for Bit Studios da, og så skulle jeg filme, da jeg gikk liksom foran og filmet publikum, så måtte jeg ta av skoene for jeg skulle gå på scenegulvet. Det gikk så rart. Så skulle jeg foran ved scenen og ta bilde. Nei, filme og ta bilde. Av publikum. Så måtte du ta av skoene? Måtte jeg ta av skoene for å gå på scenegulvet, for hvis ikke så... For den var renvasket, den var polert, og det skulle være rent og blankt. Derfor kunne jeg ikke gå med sko på. Måtte ta stokkelisten. Og når jeg gikk bortover, så jeg at det ble våte merker bortover etter der jeg gikk, av sokkene. Det var sikkert svett, ja da.
tilbake her. Vi er tilbake her, og vi er tilbake her. Men jeg vil ikke lage reklame for de her Kims-folkene, vil du? Ja. Jeg tror, vil du smake på det godteri, eller skal vi stoppe videoen? Vi stopper det bare, skal vi ikke det? Ja. Ja vel, ja. En som er reisesvakt der. Let's go! Skal vi kjøre? Ok, ha det kuer! Vi ses til jul! Vær så god! Ok, rukker bildet da. Hvem er han? Det er mamma, Elias. Man må være klar, nå har det skjedd! Buffalo time.